Takk for det, president. Og jeg tror jeg kan betrygge representanten Sandtrøen med at Solberg også kjenner til ssb.no. Putins grusomme krig i Ukraina påvirker oss alle og er et dystert bakteppe for hele denne debatten. Og aller mest de som kjemper en heltemodig innsats for både demokrati og frihet i Ukraina. Det er vår klare forpliktelse å støtte det ukrainske folk i deres frihetskamp, både militært, humanitært og også gjenoppbygging av landet når den tid kommer. Det står vi samlet om. Putins krig i Ukraina har også andre ringvirkninger. Vi har en energikrise i Europa, og det er ingen raske veier ut av den situasjonen. Og den må løses med utbygging av mer fornybar energi og smartere bruk av energi. I mellomtida så er jo Norge har en viktig rolle som den største leverandøren av gass til Europa. Det er flere forhold som påvirker folks lommebok samtidig, og som skaper en krevende privatøkonomisk situasjon for flere. Økt inflasjon, renteøkninger og høye strømpriser gir et solid innhogg i husholdningenes økonomi. Det er viktig at folk i størst mulig grad blir satt i stand til å håndtere prisøkninger, og at de får beholde en større del av egen inntekt. I morgen skal regjeringa legge fram sitt forslag til statsbudsjett. I denne debatten er det påfallende at representanter fra regjeringspartiene etterspør våre forslag til inndekning før de selv har lagt fram et forslag til statsbudsjett. I beste fall er det et rop om hjelp for å finne inndekning i en krevende budsjettsituasjon. Høyre vil alltid være opptatt av å legge til rette for trygg økonomisk styring, både i gode, men også i mer krevende tider. Det vil vi også gjøre når vi skal presentere vårt alternative budsjett. God økonomisk styring er helt avgjørende i den situasjonen vi nå står i, slik at vi ikke sender regninger videre i form av økte priser og rente til folk og bedrifter. Samtidig som vi bruker pengene fornuftig og legger til rette for verdiskaping og at flere kommer inn i arbeidsmarkedet. Verdiskapingen skjer i et nært samspill mellom bedriftseiere og arbeidsfolk. Det må lønne seg å investere i norske bedrifter, og det må være attraktivt å jobbe i det samme bedriften. I løpet av ett år i regjering har Arbeiderpartiet og Senterpartiet med god hjelp fra SV økt skattene for næringslivet med over 40 milliarder. Det er økt skatt på norske arbeidsplasser. Det er en utfordring når store endringer i skattesystemet kommer brått på og er et omfang vi knapt har sett tidligere, slik vi så forrige uke. Tilbakemeldingene er at flere investeringer i økt fornybar energi innenfor havbruksnæringen er satt på vent eller avlyst. Regjeringen har med én pressekonferanse klart å øke den politiske risikoen ved å investere i Norge. Selv om vi har en krevende budsjettsituasjon, må vi aldri glemme å legge til rette for det vi skal leve av i årene fremover. Vi kan ikke skatte oss ut av krisen.